darli dal lego, sai sì. Trasculli nel prossimo cosa. L'eco, a tonno un po'? E lo paro un po' più un po'. E poi così che la da un po'. Ja, så var det da den våren jeg hadde fylt mitt 12. år. Det var enda den samme våren morbror min, han Ivar Lunde, bleiv i Lønsosen. Slepte du smalen i dag? Ja, lampe bra da, nå støt hun på slepte deg ut etter. Det var en dag fram under Jonsok. Og vi satt enda og dogura oss hjemme på kvålet. De er rett som det var, hørte gardshunden vår. Han pass opp. Taka på å holde et syndaleven nede på veien. Her, gå ut og sjå hva som står på vårt tid. Men enda før jeg vel hadde kommet fram fra bordet. Så stakk det inn igjennom dørglytten med det samme, et mannlikan, og et ubeist så skremleg, slik at jeg enda aldri maken hadde sett. Hva er den karen ifra? How did you say? Well, I would like to stay here, to live here this summer. Men det var ikke mening skapa i det som spøkelse sa. Det let som bare viski, vaski, ruski, raski, alt sammen. Well, I'm looking for a room, for a bed, yes. Oh. Snur seg så mot nystova, og der går han inn, Rekle, med det store ubeiste labbande etter seg. Nå stel han sylskjøyene mine. Hun til lark. Nå får jeg vel nok. Very nice. Oh, I like this room. Men da kommer Viltusje i det samme kjøklandet innatt. Dreg opp settleboket si, og legge en tidalarsetel på bordet framføre honom far. Det var ikke annet å tro enn han måtte være kommet beint fra galehuset. Lars. Lars is coming, yes? God dag, god dag. Er du, Lars, så ute og... Ja, og jeg ser at fanten alltid er kommet før meg her. Men det er jo ikke det at han travin og skremde lite til både... Kjerringungan i dag med dette fæla rurøyvet i hundan kommer. Dette er en engelsmann som skal gå i fjellet her i sommer og klatre. Han kom her til, og da visste jeg at du hadde unøys med husrymde, og da kjørte jeg han rett i garen her. Jaha, men... Farkidl! Well, no, how is it? It's all right? Ja, penger, da har han også, så du tenker vi redd for den din. Ja, ja. Penger er penger, og tent er tent, sånn, far. Ja, ja. Jeg får ta sammen. Gist du da. Vi tenkene ble rett med oss inn i nystover, Salomon. Tusen takk. Tenk, Gud, det var noe så alt for mye. Til at Mr. Jonsson, som engelskmann namngav seg, eller meisteren, som han snart vart heitande i bygdi, kom til å bo i Nystova, både han og hunden hans. Han var et bisten for folk, denne Mr. Jonsson. Klea var rogleta som ei røy, lang var han, og smal var han som et riveskaft. Men det ubeiste jeg taler om, det var han halv.
Trollet tottes meg være like stort som en liten kvige. Det var brungult på let, og så hadde det en kjeft, så det måtte kunne tygge en slipestein. Men det var han nå ikke så lenge før jeg forstod så mye, at beistet likevel bare var en hund. Og det er enda en snill hund, som ikke bøg på å være noen til menke. Her. Kom her. My mail. The post, yeah? Don't you understand? The post. Oh, yeah. The posten, then, yeah. Yeah. Good. Jeg kom snart til å være som en tjener eller en fullmektig, og Mr. Jonsson. Jeg sprang ærende for honom, og gikk på posthus og så bort etter. Fylgde honom gjorde jeg også som tiaste. Penger fikk jeg av honom rett som det var, bilet og god mat. Og. Så det var rent høgtid for meg nå frem etter. Oh, no. Hal, that's my bed. Hal. Nystova hemme på Kvåle var hallig for å være den gillaste stova der i bygden. Jeg kan just ikke si om mor vart videre bli. Da hun så engelskmann gav han Halla den beste mat som i huset fannst, og lette honom äta og regna hennar finaste tallerkar. Men då han så tog det likaste teppe hennar och lette hunden reja sig bol på, sa hon bent ifrån. Oj ja, inte för det att hon mor tappte på det. Åh, den fina brora går vi ifrån syster mig. Den ser jag så rädd för. Åh, I'm terribly sorry. Look, ta den som compensation for your tepe. Oh, look! Vossakorv. It's for you. It's for you, lazy fellow. Ah. Thank you. Han passet opp vart noe som en avsett lensmannstreng, han, stakkar, fra den tida han halv kom i huset. Det var med nøy han ender og da våga seg inn i stova nå, for den engelske storkaren. Pass opp! Pass opp! Her maten din!
Mest till kvar enaste dag var Mr. Jonsson ute och flög i fjället. Och någon annan än mig brydde engelskman jämnast icke ha med sig. Nå var jag, om jag själv ska säga det, en rask och orädd gud. Någorlunda känd var jag där i hemfjället, där jag hade far om efter sauer och geiter, eller efter kråkegull och sisseljerot, var det titt och trött. Men det stod hardt för jag fick lova henne mor att vara med på dessa färderna. Och Mr. Jonsson var svärt så rädd om mig, han nog, således. Bara dagarlöst till fick jag aldrig lov att vara med. Men måtte vara att en kvann stan med hunden. You stay here? Yes? Det kunde då vara mest hela dagen för mig såg lik till honom att. I dessa stunderna var det den trofaste vänskapen mellan mig och honom Hall kom upp. Oh, yeah. Come and sit down. Are you hungry? Sultan, lefse for you. Yeah, very good. You like lefse? Yeah.
Vi hadde i første stund notast mye, for det ville vært oss opp å lage umogelig for engelskmann og oss å skjøne hverandre. Kjøtt. Og kjøtt. Ja. Men det gikk nå ikke så ille med dette enda. Mer det. Denne engelskmannen var nå noe for seg selv. For maken til skruve skulle du aldri ha sett. Jeg glemmer aldri et spikk han gjorde en taterfant som kom raklande. En gang en solvarm sommerdag, jeg var med honom oppe i Stølsfjellet. Oh, look! Per, hvem kommer der? Skulle vi ikke ha litt tobakk? Oh, tobacco, yes. Takk. Tobakk. Drum. Yes, for you. Du, danser for meg. Du må danser for meg. Danser. You can danse, ja. Springer, ganger, kom. No. Take off your frock and brook. Yeah. Oh, you're retarded. No dancer, du. No, du dancer, va? Og taterfanten så gjorde han, kastet av seg fillene sine og danset spildrende naken på ei snjofanderlog, så godt han kunne, stakkar, med snjoen under de bare føttene sine. Med ansatt engelskmann, så olvorsam som han var i kyrkja, og rita honom av i boken sin.
Med en engelsk man var ute og flaug og veida, var han Hall og jeg alltid sammen. Og enda så vursam og gammal klok i all si fær hunden var, når husbonden var til star, var det snart ingen ende på alt det løgglige han kunne hitte på, når vi var på tomannshånd så alene. Nothing here today, Pierre. En dag hadde engelskmannen vært ute på veiding. Kom han så på heimveien ned i li fram på geiteflokken og den gillaste gjeldbukk. Og dermed så klemde Mr. Jonsson til han. Mr. Jonsson, det er bukken til han, Ola på bakka. Du betaler. Hilsa fra meg. Ja? Takk skal du ha, Mester Jonsson. Ja, det var hugna samme dager, disse. Det var bare synd det skulle få slutt så brått, og på slik en uheppen måte. Det står så på lag en fjæringsveg nordanfor Kvåle, en nut de kallar Jordbergnuten. Han er namngjeten vie, både inna og utanlands, denne nuten. Men så er det nå en ovkar å sjå til. Han er over sine 4000 fot høg, og så fint svarva som en sukkertopp. Mitt oppe i veggen som snur ned mot dalen, er det i denne nuten et trillande rundt stort hål inn igjennom berget, og der, sier sengen i, heller en drakehus. Og mitt under, djupt, djupt nede, er det helvetelig. For det er navnet vi der hjemme har på det trånge, forfælande brådjupet, der Jordbergelvi fysser igjennom. Dette drakehålet i Jordbergnuten hadde Mr. Jonsson lenge til ikke sikte på. En gang prøvde han på å gå opp der, men løt snu på halvveg. For ei steinskred hadde året framfør åt, til ikke med seg alt som til fotfeste brukande var. Og ja, han gjev seg ikke før han fær sleie seg i hell, sa folk i Grenny. Men engelskmannen ville det han ville han. I samfulle to dager sto han og keik i kikaren til han merka seg ut en ny veg. Så var det då at ulukka ville, han skulle få auga på ei smal skår som dreg seg som en mørk tråd opp og fram tvers over nutveggen. Etter denne skåri var engelskmannen hadde sett seg i hausen og nå fram til drakehålet. Og en gråtung morgon, to måneder på lag etter han var hitkommen, var det løst. Han merkte seg ut veien han hadde å gå enda en gang. Jeg og hunden fylgde så langt fram som på teigstupet. Der skulle vi være att med. Per, dere venter her, ja?
Også passer godt på hunden. Oh, be a good boy. Yes, stay here, Perry. Yes. Ah, nice. Good. Bye. Og så gikk Mr. Johnson. Først stundet gikk det så ratt en bære kunne ønske. Han startet seg opp etter berget for å nå tverrskåret. Tverrberg sin uten hadde han slept øks i seg hva det likte. Det var så på laget et børseskott mellom honom og oss, så jeg så honom nøyende vel og kunne følge med øyne hvert steg han tok. Hunden satt og stirde, så øyne i honom glimte som bare glør. Jeg for meg kan si at jeg var så på livet at det knapt tårde anda.
Kar henne! I helvete! Salomon, hent tog! På seinsten la han seg fram på flåje der vi før hadde sete. Det var ikke råd å få han derifra. Kom, skal dere ha en stakk for oss? Hva må du ha? Råløs la jeg att noe mat til honom, før jeg ga meg på vei hjemover. I samfeltet tre døger vart han værende der ved den djupe grav i åt husbonden. Og kvällan utover kunne man enda like hjem til kvåle høre omen mellom fjellet av det uhugna legge ylig han stund omsett i. Tredje dagen klånade upp. Och då jag fram på eftersida kom bort till honom, satt han liksom och väntade mig. Hugsjuk som jag själv var i mitt mjuka barnhjärta, slog jag armarna runt honom och grät. Från den stunden av höll han sig till mig med en troskap som var rent vedkömlig. Där. Vi skulle ha hattan i orden till ni ska till och plöja stora korn. Ja, men om något är till där kan du veta. Där är mig då. Ja, det är bra. Det är bra då. Larken är rätt ude i raken. Då vi kom hem flög han rätt ut i nystova, där han snusade och letade rummet runt flera gånger. Sedan bör han aldrig på komma ut i nystova mer. Han höll med för något att äta. Ja, jag så finner nog grävt att den i koppen har passat upp då. Mjölken var sur som brim och den gamla koppen luktade värre än ille. Inte för hade hunden snusat till det, för han snudde sig ifrån och såg upp på mig med ett ögonlag som ville han spörja om det kunde vara mening i mig han skulle äta så ofysen mat. Jag tror inte han vill höra.
Ja, ja, da får en fin engelsmann lage maten han selv. Da vet ikke gjort større krus på han her ute. Ja, jeg tenker han etter da, når han vet å svolte det opp her. Du skal nå vel sammen. Ta den til. Hva er det i den der rappgården din, vet du? Nei, men jeg skal ta og... Jeg skal... De voksne på garen brydde seg ikke om honom halv lenger. Jan vil han passe opp den krøkja, våga seg til å rette og rova i været. Selv skiftet jeg trofast maten min med honom, trøysta honom, og prøvde de 4-5 vekene som nå gikk, og låst som ikke hadde hendt. Men så har jeg nå å fortelle at samme dag som Mr. Jonsson var ut førefaren, ble det sendt båt til ensmann. Han skrev opp alt som etter honom var, og let oss vite at egne lutene skulle selges på auksjon. Tenk deg på stødel nå en dag med å putte. Ja, man lager de stødel så. Per, kom opp her litt. Ja, jeg må gå her auksjonen, Per. Ja, jeg lurer meg på hvem som kommer til å kjøpe dette udyre jeg. Du kan ikke selge en halv. Du får kjøpe den du, Per. Ja, far. Jeg kan ikke kjøpe den, far. Jeg skal være så snill og så lydig. Da får du vel noe om jeg skal føre deg og klære deg, og så holde hund til deg også. Og så skal han ha gjestemåskost i hver dag, og så skal han ligge i himmelsen og alt og bare. Nei, vi får gi deg en kvartato. Ja, vi får vel det da. Arme Hall. Hvordan skulle så vært av honom? Det var som han visste han nå ikke hadde noen annen enn meg som brydde seg om honom. Den kvelden, til langt på natt, lå jeg oppe i Uri med hovet hans i fanget og grunnet på ro. Jeg hadde aldri før visst hvor vondt det er å være for liten og for maktløs, så hugheil viljen enda kan være. Så var det dagen kommet, og med den lensmann, og av bygda folk så mange at stova var full mest. Jeg har gjort før skinnet til stublanlegget. Jeg har gjort. Ingen er det.
Jeg var sinna på alle, på lensmannen, på honom far og... Ja, jeg trodde nå enda var herre gjerne kunne ha vært meg noe lite til hjelp. Han som hadde så godt for det. Du kommer natt och ditt svinarbast. Kan du göra på stabburet, Per? Jag skulle bara hämta en spikar. Är det detta du kan lägga för spikar? Tua gutt. La meg aldri se at du stjeler meg, da. Han Hall var og vart borte i fjellet, og som det lei gikk han meg mer og mer utover tankar. Det let så det var nok alt annet enn trygt for udyr oppe i mark i den sommeren. Sauer vart funnet sundrivne og halvt oppetne. Jeg gikk og var illhuga for et lite værlam jeg hadde fenget godmor med. En sau og to lombe i hel rivnatt og den gongen. Og den satans hunden. Ikke sant, det er ikke en halv. Ha, og lombe ditt, Per, da lag lopp under kvita berget. Da fikk du, Per, fumaskinen din. Kom an, så tenker vi an. Ja, nå skal vi ta an.
Åh, det ubeste. Åh, lammet mitt. Åh, han hadde ikke fortjent det bære heller. Men var det ikke enda så jeg ikke var god for at jeg ville ha vondt av honom likevel? Kjone. Ut på ettermiddagen for karene hjem til Kvåle. Han hall, såra som de trodde, av veikora de fem kulene de sendte honom, hadde tekket løpet inn mellom ville fjellet, bort etter sygna lei. Per, nå må du skulda på det, Wong. Og hunden var ikke høyre eller spurt, så vissa låg han lang og død en hver stan, oppe mellom knausene. Det var mye til fint vær vi fikk utover den sommeren. Hun gamle Sigrid Krokli sa at hun ikke slikt vær kunne minnast, siden den gangen han sprøt beinet sitt i lønnskleivet. Og det var nå inn på de 22. Ikke rettere å huksa. Smiebekken var gillaste lekeplassen for oss ungene på Kvåle. I smia hentet jeg deg trång, for smia hjemme ligg, som skikken gjerne er, et stykke fra de andre husi for Elsforn. Hall. I samme blinken var alt jeg imot honom hadde glömt. Som det aldrig skulle ha vært. Han var atter bare den ulukkelige ven min, som jeg var reiugtak av meg av alt jeg ebla.
Det var merkande han alt kom seg. Han såg på meg med de vene brune augo sine, som nå helt på for liv og ild att. Borti en krok hekte en gammal skinnfell. Den breide jeg ut og lette honom leia seg på. Men jeg tårde ikke tenke på hvordan dette i lengde ville gå. Jeg fikk lata hver stund syta for seg. Så han. Ligg nå rolig nå, og kjem snart at jeg. Trenger ikke være redd, for da vel. Håll dig härifrån, din gutunge. Vad ser du där? Visst det? Salomon, har du givare ladd? Ja. Salomon, Salomon, nej! Hå? Ut av väg! Nu laske mig, ska detta odyre få. Ja, nu fick du handa. Så barn, det är nog bättre än hund. Han Hall, han var ikke Anna Hans, stakkar. Han var bare en hund. Men om han nå bare var en hund, så var han da hvor som er en framifrå hund. Han var framifrå både stor og klok, og levde der til sitt hundeliv så framifrå utbytte av lagnan, mellom lukke og ulukke, at livsåga hans vissa for meg, eg fullt så vel krav på å minnast som mangt et mannsliv.